Jeg sitter her med en veldig spesiell luftrenser. Det en Lindo fra Air & Me. Det en luftrenser som har veldig mange muligheter. For det første så ser du at det en veldig elegant luftrenser. Det er i grunn et møbel. Den har bein til å stå på her. Og du får med små bein og store bein. Det vil si at du kan tilpasse om du vil ha den lavt nede ved gulvet, eller om du vil ha den litt høyere opp. Den har et forfilter, det den grå duken du ser her. Den kan du vaske i vaskemaskinen. Du kan også bytte den ut hvis du vil ha en annen farge enn grå. Så finnes det flere forskjellige farger å velge mellom. Jeg har her en grønn og en med stjernetegn på. Det finnes også andre farger som er tilgjengelige, så du kan bytte forfilter. Du ser det lyser grønt her. Det betyr at luftkvaliteten i rommet her er god. Her er det lite luftforurensning. Når det blir mer forurensning i rommet, så skifter denne fargen til oransje eller til rødt, hvis det er virkelig ille. Denne luftrenseren her kan du koble opp mot telefonen din. Du kan laste ned en app på telefonen din, og så kan telefonen snakke med luftrenseren. Da kan du få opp på telefonen hvor rent det er i lufta. Du kan styre luftrenseren fra telefonen din, og du har veldig mange muligheter der. Apropos telefon, her borte har du to USB-strømuttak. Det vil si at du kan lade telefonen fra luftrenseren. Du kan legge telefonen din oppå her med kabel ned, og så har du et møbel som renser lufta di og lader telefonen din. Hvis du vil, så kan du bytte ut denne toppen med en annen topp som er ekstra utstyr. Den andre toppen blir da en trådløs ladeplate for telefonen din. Da kan du legge telefonen oppå her og lade den uten å bruke kabel. Jeg skal nå vise deg hvordan du kan bytte forfilter på denne luftrenseren. Den grå duken du ser her, det er forfilteret. Ta tak her oppe, dra det opp, legg det i vaskemaskinen. Så kan du når det er tørt sette på igjen, eller hvis du har flere filter, så trer du bare lett og elegant det nye filteret ned på utsiden av luftrenseren. Og forfilteret er rent, og du har fått en ny design i stua di.